Hi, hi. Hei, si hei. Ja, men du hører deg i min mic, så vidt. Hei, hei. I'm ready. Jeg har 12 laps da, så du har mulighet til å, vet du, jeg har slipp stream på. Ja, det vil jeg tro. Synd at jeg bare har den ene ledingen. Du bak der, du? Stakar deg! Ja da, du kommer etter. Hæ? Hei, ser du dette? Bare skli. Hvorfor valgte du den da? Det vil jeg tro. Kom igjen, Jo Håvard. Nei, Jo Håvard skjer. Hvorfor skjer Jo Håvard? Det er gamle navnet min, Johan. Ja, ja, selv er det mange dagen, vet du. Nei, det er det ene jeg har kjørt gritt av meg. Bare 347.000. Hei. Du vet at jeg er full gass. Måtte ha et full gass. Det er de som ser på deg. Du vet at jeg ikke hadde full gass, nei? Jeg vet at du... Oi, oi.